Høyre sitt mål er at alle barn skal kunne knekke, lese, skrive og regnekoden så tidlig i skoleløpet som mulig. Da trenger vi flere lærere, særlig på de minste trinnene, for å se de minste elevene og hjelpe dem som begynner å slite. Det er viktig å heller hjelpe elever tidlig enn å reparere senere i skoleløpet. En nasjonal lærernorm vil Høyre ikke gå inn for, blant annet fordi at vi er redde for at det bare vil føre til at lærere blir flyttet på skoler innad i kommuner. Ikke for at man egentlig har behov for det, men for å få normen til å gå opp. Men vi skylder barna våre en god skole med gode og kompetente lærere, og derfor så gikk Høyre i 2013 til valg på å innføre et lærerløfte som vi har levert på, blant annet med en tredobling av antallet lærere som får videreutdanning, og en helt ny lærerutdanning, for å nevne noe.